kom jeg med alt det fettet som er i den kjøttdeigen. Det greia her, det er det du sitter og spiser hver dag. Alt det der er i den kjøttdeigen. Du tror kanskje at du spiser rent kjøtt, du. Kjøttdeig inneholder store mengder mettet fett av verste sort. Med så mye mettet fett i kosten risikerer man livstruende tilstander som hjerneblødning og hjerteinfarkt. Dette her er 100 kilo med hjerte- og karsykdommer, med diabetes 2, med høyt blodtrykk, og så videre og så videre. I tillegg til store mengder fett inneholder kjøttdeig sener og bindevev. For meg er dette et ubestemmelig suspekt produkt. Vet du egentlig hva dette er for noe? Det er en masse fra en dyreskrott som er kvernet opp i mengder, tonnevis, kilometervis med kjøttdeig. Ja. Alle nordmenn spiser det. Du spiser ekstra mye av det. Ja. Ta på det, føl på det. Dere er unge mennesker. Dere skjønner ikke alvoret nå. Dere skjønner bare at noe må gjøres. Jeg skal gi deg et ultimatum. Alt det som du ser her nå, med fettet og all driten, det kan du få som gave av meg. Det er ett års forbruk. Eller du kan si nei til det. Og så kan du si ja til å bli med meg på en snuoperasjon. Men da må jeg vite at du er motivert for det. Hvis ikke du er motivert, så kan du like gjerne si ja til dette her.